Nå bor på Røros, og han leder seg å sette pris på vinteren og blir glad til vinteren. Nå særlig sommer har vi noe til, så da er det noe på en måte vinteren som er hatt det da, og den er vi glad til. Så, men det er også å ta med folk ut på isfiske da, så stopper midt inn på vidden her og dra fram båret. Gjøre høl på isen og se øynene på gjestene da, som ikke skjønte at de stod på i kjønn, ja, det er ganske artig ut. Det er takket være at det er mange som reser hit og søker nettopp vinteren da, som gjør at vi må påminne vi at vi er forferdelig privilegiert da, som kan bo slik som er her og sitte midt inn på vidda. 20 minutter fra staden for å si en lek, inn på her og fiske da, i stillheten. Det er fantastisk.